som et vittne om at nå er tid å vinne for oss nå. Kalde pølser og varme brus, hei der skal du sjangle rundt i fotballbus. Nå har du ventet lenge nok, du vil ha tacklinger og mål, og inn på banen står røde mann og skål. Chokolade, det blir til bedre nå. Hvis bare ikke tid på sammen var så sinnssykt små. Kalde pølser og varme brus, med ketchup, løk og sennep ut fra 87. Du kjenner at du lever nå, og ser det ble det mål. Og på banen gubber man da skål. Tratt deg herfra nå, det er du hørte hjemme, men du vet du snart må gå.